This is a reading for Odessa from Bjerkebekk in Lillehammer, Norway. This is the home of Sigrid Undset, who was awarded the Nobel Prize in Literature in 1928. Sigrid Undset was a true defender of the freedom of speech, and she stood up against authoritarian regimes. In fact, she had to flee the country in the beginning of the Second World War due to her criticism of the Nazi regime. Following is an excerpt from Andrei Kurkov's Death and the Penguin, read in Norwegian. Victor rettet ryggen, pustet ut som om han hadde skulle ha løpt en 100 meter og ikke slått inn bokstaver og ord på en skrivemaskin. Han tørket tinningene med fingrene for å kvitte seg med den anspentheten som dette nattlige hasteoppdraget hadde medført. Men nå var oppdraget fullført. Han leste gjennom den ferdige teksten og følte med denne operasangerinnen, enda han ikke kjente omstendighetene rundt hennes død. Han så ut vinduet. Der nede sto bilen og ventet. Victor reiste seg, snudde seg og skvatt til. I døråpningen sto pingvinen og betraktet ham. Den sto helt urørlig. Bare de små øynene dens viste tegn til liv, uten å røpe spesielle ønsker. Den bare fulgte sin herre med øynene, uten lidenskap og uten noen spesiell grunn. Victor sukket tungt, smøg seg mellom pingvinen og døra ut i gangen, slengte saueskinnsjakka utenpå morgenkåpen og gikk ut i trappoppgangen med teksten i hånden. Kureren sov med hodet på rattet. Victor banket på glasset. Mannen gned seg i øynene. Uten et ord åpnet han bildøra og tok Victors ark ut av hånden hans, startet bilen og kjørte av gårde. Victor gikk opp til seg selv. Natten var ødelagt. Han var ikke trøtt. Kroppen var full av en uønsket våkenhet. Victor gikk i medisinskapet og fant frem sovetabletter. Han svelget 2 stykker, drakk litt lunkent vann fra tekjelen og gikk inn på soverommet.